Yes, da var tida inne for å spise middag her i Ekspressen. Unnskyld, spise frokost. Det er bare jeg som litt sent ute. Dette det typiske frokostbordet her i Ekspressen. Et rugblandingsbrød fra tysk supermarked. Dansk salami. Vi har pesto, antipasti, et par kosttilskudd som vi håper at vi skal bli sunnere av å ta. Fiskeolje, solvitamin, beroligende urter og B-vitamin. For ikke å glemme en godt brukt gaffel. Her gjenbruker vi det som kan gjenbrukes. Da gjenstår det bare å ønske en god frokost, også til dere der hjemme. Da er det godt.